og Knut Skreiner. Med all respekt til Hanne Krogh, det nå vi har kommet fram til kveldens høydepunkt. Og denne kan i hvert fall ikke Donkeyboy vinne. Hvis det en kategori her i kveld som byr på artister som har forandret livene til unge mennesker og preget hele oppvekster, og som kommer til å gjøre det i årene framover, så det kategorien rock. Og blant årets nominerte så det artister som har vært lydsporet til ungdommer på 80- og 90-tallet. Og det også artister som kommer til å være det i framtiden. De nominerte Dum Dum Boys for Tidsmaskin. Heroes and Zeros for Simian Vices Modern Devices. John Olav Nilsen og gjengen for sant til å være godt. Motorcycle for Child of the Future. Skambank. Regn. Vinneren Jon Olav Nilsen og gjengen. Jon Olav Nilsen og gjengen får prisen for albumet For sant til å være godt, som har fått strålende kritikker i media og oppnått høye listeplasseringer.